That was down. We kind of gained a camaraderie. Six, yeah. Maybe what felt then? Felt good. And the rest, which is very close. I think it's all about the drift, right? Yeah, felt that camaraderie from it. Jeg kjører fort. I'm psyched to be right up there with him. Jeg spiller inn så veldig, men det var med bronsje og bare helt sykt. Vi gjorde en frontflip, og det kunne ikke vært bedre, det. Du skal ha mye show med frontflipen. Ja, det er viktig, det er ikke det? Ja. Fortell litt om Rønny. Du var litt uheldig på slutten, ikke? Jo, egentlig så hadde jeg en veldig dårlig start. Jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg var sikkert ja, litt nervøs sånn. Kom sist i dag-gaten, og jeg skjønte at jeg ga litt på å kjøre inn i det. Så jeg la meg heller litt bak, og fikk mye fart. Innen første svingen så hadde jeg mye mer fart enn dem, og de gikk sammen, og da tok jeg en tre sekund. Og så kommer det en stor kule roller section, og da tok jeg en to til. Bare prøvde å pumpe fra det da, og det, jeg pumpa litt fra det da, men prøvde å holde ledningen hele veien, og det tok meg litt og litt igjen, altså. Jeg kunne sikkert klart det, men jeg tryna ut i siste sving, så jeg gjorde en frontflip til slutt på siste oppe. I forhold til en mann som sitter ved siden av deg, du er ganske svær, da. Du er mye luftmotstand. Ja, det er jo det. Det er det jeg synes er veldig kjipt med en sånn belt som der, for det er mye flater, og det er som å stå mye rolig på brettet, da. Så jeg liker heller hvis det er for eksempel helt sykt mye vanskeligere, og eller det skjer ting hele tiden, da. Så jeg ikke trenger å bli så liten. Kjempebra. Men jeg synes det var dritt, da. Ja, ja.